Jeg var 64 år først da jeg ble frelst, og det var bedre sent enn aldri, som det heter. Og da sier man gjerne da, hvorfor gjorde jeg ikke dette før? Men sånn er det. Og så var det en torsdag ute i april. Så sto jeg opp som vanlig og skulle gå på badet og stelle meg. Men beda mine bar meg bort til anlegget. Ja. Så bare slo jeg ned en taste. Det var selvfølgelig New Life, og det var en mann som fortalte om frelse. Jeg bare sto der og hørte. Plutselig så var det akkurat som det var helt konkret, altså. En hånd ble lagt på nakken min, og så segnet jeg ned på gulvet. Og så fikk jeg en sånn, jeg forsto det etterpå, sånn syndenød. Jeg visste jo ikke det da, men da skjønte jeg etterpå hva det var. Og ba frelsens bønn. Med det samme jeg hadde gjort det, så var det akkurat, jeg reiste meg opp, det var akkurat som å gå på skyene. Det var en sånn herlig følelse, en sånn, akkurat som en ble dukket ned i en sånn kjærlighet. Jeg kan forklare det annerledes enn man opplever det selv, egentlig. Og når jeg flyttet hit til Jessheim, da, så fikk jeg meg parabol da, for å få inn Visjon Norge. Og jeg vil si at det er jo min menighet nå, egentlig. For jeg orker jo ikke å gå noe sted på noen møter. Det er et menighet her òg, men jeg klarer ikke å sitte lenger i sånne plasstoler. Og jeg må ha godstolen min for å kunne holde ut og sitte. Israelsprogrammene liker jeg, de ser jeg på hver eneste gang. Jeg skulle ønske det var litt mer av det. Alt dreier seg om Israel. Det er jo Guds folk, og det er Guds land. Altså, det koster deg ingenting å prøve det. Be om frelse. Det er jo ingen tvang. Men jeg er sikker på, hvis dere gjør det på alvor og ber om frelse, be Jesus komme inn i livet, dere vil aldri angre på det. Jeg har ikke angret på det. Tvert imot. Jeg har vært kjempelykkelig for at jeg er blitt frelst. Bare skal si, det skulle jeg gjort fra barnsben av.